Hei alle sammen, velkommen til en ny video her på denne YouTube-kanalen. På denne dag, 10. mai 1994, blir John Wayne Gacy henrettet med giftsprøyte. Dette ikke en video som dedikert til han, fordi han var en forferdelig person. Han drepte 33 mennesker. Han begravde 29 av dem i krypkjelleren under huset sitt og dumpa 2-3 av dem, ja, det i en elv i nærheten av der han bodde. John Wayne Gacy, han satt på dødscelle i mange år. Han slapp veldig mange år unna med det som de drapet han, for han ble ikke oppdaget etter veldig lang tid, men han slapp ikke unna i evig tid da. Han ble jo tatt på et eller annet tidspunkt, men han holdt på ganske lenge, så han det var ingen som tok han da, før da. Han hadde blitt tatt før, så hadde jo flere mennesker blitt redda, men han tok unge gutter. Ja, det er som jeg snakket om, at han, det der med 29 stykker som han begravde under huset sitt, ja, det, ja, til sammen drepte han 33 stykker. Og da skal vi se, 29, 30, 31, 30, nei da, 29, 30, 31, 32, 33. Nei, 4 blir det, tror jeg. At han da dumpa, han begravde 29 stykker under huset sitt i krypkjelleren, og så var det vel 4 som han da dumpa i en elv i nærheten. 4 blir det vel, ja, ja. Ja, i hvert fall, han drepte de sammen til de tre da, men ja, det var i hvert fall 29 han begravde under huset sitt da, i krypkjelleren. Ja, så som jeg, i hvert fall det jeg har fått med da, og så var det 3-4 sånn dumpa i en del ved nærheten. Det er altså, hvis jeg tar det der med, det med den elva, og hvor mange han dumpa der, og mange han begravde under huset sitt i krypkjelleren, hvis jeg tar feil, så når det gjelder antallet, så gjerne rett meg opp i kommentarfeltet under videoen. Dette ikke en video som jeg lager fordi at jeg fan av John Wayne Gacy. Det jeg absolutt ikke. Jeg velger å lage en sånn type video som dette. Fordi at jeg synes det interessant. Og det veldig forskjell på det. Og det å faktisk synes det interessant, og det å være fan av vedkommende. Ikke sant? Så det er i hvert fall det mener jeg da. Jeg kan ikke snakke for alle andre, men jeg bare vet hva jeg selv, jeg vet ikke hva den skuldringen er, det er bare beklaget altså. Det er en sånn der bølging, ja, som kommer av og til, jeg vet ikke, men der kom det igjen, ja. Men det er bare å blåse det. Jeg vil ikke at jeg skal ødelegge videoen, nei da. For det er vel ikke noen som, jeg tror ikke, det synes vel ikke så veldig, gjør du? Nei. Nei. Når det kommer til John Wayne Gacy, så han, mens han satt på dødscelle, så han ble faktisk en veldig, veldig kjendis. Det er veldig fælt å si det. Men altså, når det gjelder seriemordet, så er det jo sånn med dem da, at de blir kjente på en negativ måte på grunn av det de har gjort da. Så de blir ikke kjente på en positiv måte. Ikke sant? De har ikke gjort noe bra som gjør at de blir kjente. De har gjort noe dårlig, de har gjort noe slemt, de har gjort noe grusomt, horribelt, som gjør at de da har blitt kjente. Men, og det som gjør at John Wayne Gacy skiller seg ut, det er at han da
Han fikk masse besøk av forskjellige typer mennesker, og han malte, og jeg tror han solgte noen av de maleriene sine også. Så det, ja. Jeg tror faktisk han, altså det er mulig at jeg tar feil, men jeg mener jeg har lest det på Wikipedia, at han vokalisten i Cradle of Filth, at han eier et maleri av John Wayne Gacy. Ja, altså jeg skal ikke si at jeg vet det helt sikkert, men jeg bare mener at jeg, det burde kanskje ikke sagt det. Nei, men altså, jeg bare mener jeg husker at jeg har lest det på Wikipedia. Og så siden det da 10. mai i dag, så har jeg tenkt å da se en film om John Wayne Gacy, som heter Gacy, som da fra 2003. Men det at jeg da velger å se, i tillegg til at jeg da, ikke sant, nå filmer denne videoen, ikke sant, og så jeg også i tillegg skal se en film, spillefilm om John Wayne Gacy, altså, jeg ikke fan av han, ikke sant, det ikke det, ikke sant, det ikke det det handler om. Men det lov å synes at noe interessant da, på grunn av det psykologiske. For liksom sånn som en sånn person som John Wayne Gacy, ikke sant, det liksom at en sånn person, at en sånn person fikk muligheten til å leve blant oss, ikke sant, det ganske, det litt sånn uvirkelig, selv om han da ikke en nordmann da. Nei, men han ikke norsk, ikke sant, så det ikke noe som, ikke sant, han jo ikke fra Norge, så det jo en person som har levd blant oss allikevel, som en del av denne verden, da. Og det litt sånn, liksom, så begikk han alle disse drapa, og naboene, de klagde jo da på den stanken, for det ble jo, en enorm stank fra den krypkjelleren hans, men han, etter det jeg har hørt da, jeg har hørt av naboen, eller noen folk, nei, men altså, at jeg har, etter det jeg har vel, ja, det vel det jeg har fått greie på via, det vel en av de dokumentarene jeg har sett om John Wayne Gacy, så har jeg fått greie på at han da bare svarte at det avløp som tett, eller ja, og ja, så det, og så var det hele tiden kropper som råtna, det er perverst, altså, det virkelig, altså, og hvorfor da lage en video og prate om det, blant annet det, da, altså, det, ikke sant, det har noe med det at, ikke sant, det er det at jeg synes det interessant, da. Og fascinerende, men ikke på den måten at jeg liker det sånn, at jeg beundrer det på noen måte, nei. Absolutt ikke, for det er bestialt, og det er groteskt, og det er umenneskelig, og det er horribelt, ikke sant? Det at en person kan ta menneskeliv, bare fordi at den personen har opplevd noe vondt i barndommen, eller ja, altså, faren til John Wayne Gacy, han drakk, og lot det gå ut over sønnen da, altså Gacy. Og det når du ser den spillefilmen, Gacy fra 2003, så ser du da, at døm to da, eller ikke, det ikke døm da, men det de som spiller, han spiller faren til John Wayne Gacy, og han som spiller Gacy da, når han Gacy som yngre, at de er på fisketur, og så, ja, så blir det noen uoverensstemmelser, og så, faren er ikke noe hyggelig mot den, altså. Og sånn var det, mellom faren til John Wayne Gacy og Gacy. Faren var ikke noe hyggelig mot den. Og det kan jo
har fått John Wayne Gacy til å, ikke sant, det senere I livet, som voksen da, at det har, at han aldri har kommet over dette, og, eller, altså, eller kommet over det med faren da, og at det, ja, har uttrykt et slags, ja, et slags raseri som han ikke kunne kontrollere, og at han da lot det gå ut over andre, men det jo, ikke sant, altså jeg mener at uansett hva man har opplevd I løpet av livet, så går det an å få hjelp til, ikke sant? Og det jeg mener at det ikke noe som heter at akkurat det, nei, det går ikke an å få hjelp til, det er såpass alvorlig at det går ikke an å få gjort noe med. Det mener jeg tull, altså. For det alt, uansett hva det så man kan komme over alt, alt, uansett hvor vondt det uansett hvor vonde ting, eller uansett om hvor en vond ting, altså man har, hvis man har opplevd en vond ting I løpet av livet, uansett hvor vond den ikke sant? Eller uansett hvor vonde ting man har opplevd I løpet av livet, så går det an å finne en løsning på det. Ja. For livet, det må gå videre, og man må kunne klare å se lys på livet uansett, og se lys I enden av tunnelen uansett. John Wayne Gacy, han da ble da, han ble henrettet 10. mai 1994. Han hadde sittet ganske lenge på dødscellet. Og han ble da, hvis jeg ikke tar feil, så ble han henrettet om morgen, tidlig på morgen, og ble da tilbudt et siste måltid. Det husker jeg ikke akkurat hva var. Høres som at jeg har vært der. Og så husker jeg ikke sånne detaljer. Nei, men altså, ikke sant, jeg har jo sett flere dokumentarer om John Wayne Gacy, men det å huske sånn alt sånn detaljert, når jeg skal lage en video sånn som dette, ikke sant? Det jo ikke så enkelt da, sånn, å huske alle detaljer. Takk til dere som ser denne videoen. Vi snakkes. Ha det!